Helse. Gjennomsnittlig levealder globalt 73 år for kvinner og 68 år for menn. Nesten 1 av 5 barn får ikke livsviktige vaksiner. Hvert år dør 1,5 million barn av sykdommer som eksisterende vaksiner kan forebygge. Verdens helseorganisasjon anslo at 2,3 milliarder mennesker i verden var overvektige i 2015. I tillegg til dette 700 millioner sykelig overvektige. Antallet mennesker som lever i kronisk sult 795 millioner ifølge FN. 216 millioner færre enn da FN begynte å føre statistikk i 1990 til 1992. Ser vi på tallene over fedme og sult, så ser vi lett at godt over 50% av verdens befolkning langt utenfor normal matchvekt. Problemet med antibiotikaresistente bakterier øker. Per nå så forårsaker slike bakterier 700 000 dødsfall i året. I 2050 kan resistente bakterier ta nærmere 11 millioner liv årlig. Det økonomen Jim O'Neill som har kalkulert seg frem til dette, skriver BBC. Om han har rett, så blir dette den vanligste dødsårsaken om 35 år. Ikke engang kreft tar flere liv. Mer enn 450 millioner har på verdensbasis opplevd psykiske lidelser. Leger uten grenser har anslått at psykiske lidelser vil være ledende årsak til global sykdomsbyrde i 2030. Verdens helseorganisasjon anslår at det blir begått 800 000 selvmord per år. Det flere som dør som en følge av selvmord enn av krig, vold og kriminalitet til sammen. En AIDS-fri generasjon nå innen rekkevidde. Det sa Barack Obama på verdens AIDS-dag 2016. Hva man velger å bruke ressurser på, betyr selvfølgelig mye. Dersom man brukte mellom 9 og 13% av verdens militærutgifter, så kunne man ha utryddet ekstrem fattigdom og sult i verden innen 2030, sier Sam Perlow-Freeman fra Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI. Dette leder oss over til neste faktor, sikkerhetsutfordringer. Jeg sender ikke jagerfly etter en hacker, sa Barack Obama om Edward Snowden i Oliver Stones viktige film. Barack Obamas sitat viktig langt utover Snowden-saken. Ikke å sende jagerfly etter hackere, det et godt prinsipp. Akkurat som nei til atomvåpen et godt prinsipp. De fleste land enige i det. For 123 land og et stort flertall i FNs første komité stemte nylig fram en resolusjon som gikk et langt skritt i riktig retning med tanke på en atomvåpenfri verden. Norge var blant de 38 som stemte imot forslaget. Når FN bruker det nye mandatet sitt til å arrangere en konferanse neste år for å prøve å oppnå en avtale som utrydder atomvåpen, så bør Norge ha skiftet side. Det i år 15 år siden George Bush i Gud og USAs navn startet krigen mot terror. Tallene viser med tydelighet at kampen ikke vinnes med tradisjonell krigføring. I 2014 ble nesten 10 ganger så mange drept i terrorangrep som i år 2000. Antallet drepte økte fra 3.361 i år 2000 til 32.685 i 2014. Hva som terror og hva som annen hatkriminalitet kan være vanskelig å definere, og det kanskje ikke så veldig viktig heller. For det like tragisk hver gang et massedrap skjer.
Vi har som nasjon selv erfart at sånne angrep kan komme fra våre egne. En såkalt masseskyting er definert som en hendelse der 4 personer eller mer blir såret eller drept. I fjor skjedde dette i snitt hver eneste dag i USA. The war on terror løses ikke ved tradisjonell krigføring. Gutten med det hvite flagget. Det kriges, men ikke som før. Bare en av verdens 50 væpnede konflikter er krig mellom forskjellige nasjoner. India og Pakistans konflikt om Kashmir. Verdens dødeligste konflikt er den i Syria. 3 av 4 som drepes i verdens væpnede konflikter den siste tiden er fra konfliktene i Syria, Afghanistan og Irak. Bildet av gutten med det hvite flagget er tatt av TV 2s krigsreporter Fredrik Resvik. #hvittflagg, #ikke skyt meg, skrev Urix Fredrik fra Mosul 15. november. Dette er det fineste bildet jeg har sett, men også så enormt trist å ta inn over seg. For det vaier ikke bare i medvind det hvite flagg. For første gang på 5 år øker nå militærutgiftene i verden. Det viser en rapport fra det svenske fredsforskningsinstituttet SIPRI. De 4 største forsvarsbudsjettene var ifølge SIPRI i 2015. USA sitt forsvarsbudsjett på klart nummer 1 med 5.000 milliarder kroner. Nummer 2 Kina med et forsvarsbudsjett på ca. 1800 milliarder kroner. På 3. plass Saudi-Arabia med et forsvarsbudsjett på 730 milliarder kroner. Og på 4. plass Russland med et forsvarsbudsjett på 550 milliarder kroner. Så status er selvfølgelig at NATO er superoverlegen, bare med USA sitt budsjett. Men likevel så er NATO i hissig opprustningsmodus. Det samme skjer med de andre stormaktene. Skal verden virkelig fortsette med dette? Ja, mye kan tyde på det. For det er bare Latinamerika og Afrika som ruster ned, ifølge SIPRI. Trump har påpekt hvor viktig det er at europeerne begynner å investere mer i forsvar. Det er jeg helt enig med han i. Økte forsvarsressurser har vært min første prioritet siden jeg ble generalsekretær i 2014, sier NATOs Jens Stoltenberg.